Ok, så klokka er 17:15, det er lørdag i dag, så de stenger 18:00 både Biltema og Europris. Så nå kan vi ikke ta tredje runde der, vi går direkte til Europris, for der er masse ting å klatre i og sånt. Så det hadde vært litt kult å prøve å få til det. Nå går vi så fort som mulig, Europris er liksom rett foran oss nå. Så ja, vi ses når vi kommer dit. By the way, han en fan her, han har hatt Heidesik der før, så han har sikkert noen gode hjemmeplasser, jeg vet ikke. Men nå er det han som skal telle først da. Jeg starter 2 minutter fra nå. Ser du her? 2 minutter. Vi ses når det har gått 2 minutter. Og der! Den som ikke har gjemt seg nå, den skal stå. Ok. Jeg tipper Hassan har gjemt seg en søppelkasse der han tilhører. Åh, jeg bakker da. Ok, så han har begynt å telle. Han er bare, hvor faen skal jeg gjemme meg? Åh, genialt. Kan jeg få plass inn i her? Det stiger her over til. Åh, så høyt. Se hvem er her inne. Jeg kan høre noen lyder. Nå kommer jeg! Hva faen? Hva i helvete? Fy faen. Er jeg den første du finner? Ja. Dæven. Å, det er jo hele podmessøvelsen jo. Å, herregud. Det er mannen next, da. Mannar. Faen! Hørte du hva jeg kommer? Ja, men... 500 igjen, jeg deler. 1 minutt fra nå. Bare 1 minutt. Løp, løp, løp. Eller, nå skal vi ikke løpe i butikker da. Hva? Jeg synes dere husker når vi lagde vår egen pult og sånt. Det her var fargen vi kjøpte. Det var her vi kjøpte fargen. Biltema. Shout out til dere. Fantastiske farger. Please sponsor meg med farger. Det her er de svartfargene jeg brukte for pultene. Begge pultene. Som er bygget på office. Og... alle pulter jeg har på kontoret mitt, det er hjemmelaget. Så det her er fargene vi brukte, og så brukte vi sånn klarlagt etterpå, bare for å få shit til å ikke sette seg fast i malingen. Fantastisk. Nå på Biltema. Nå var 1 minutt på å gjemme oss. Her. Jeg ligger meg her. Ligger meg.
Okay, så siden ingen var på enden av butikken, så går jeg hit nå. Her er lagret, jeg håper ikke vi gikk ned. Gikk den inn i lagret. Å, så sykt høyt. Nei, det gjorde ikke, det kan vi ikke ha gjort. Jeg går inn mot slutten av butikken nå, prøver å finne hvor vi er. Som jobber her. Og der er du din jævla gris. Hvorfor står du oppreist? Hvorfor står du oppreist? Ok, da var det Emil da. Han hadde hatt hide and seek her før. Jeg vet ikke hvor han kan være. Ok, tomt der også. Hvis han har gjemt seg her, fy faen. Nei. Så da var mannekingen her da. Det beste her er liksom ta klærne til mannekingen og stå som en mannekeng. Nå er butikken egentlig stengt. Og han kommer til å bli... Jeg skulle akkurat si. Han kommer til å bli innestengt. Og så... Jeg ligger der. Jeg så han ikke når jeg gikk forbi. Jeg gikk forbi deg, gjorde jeg ikke? Å, den ene søvla han var nede. Herregud, han ble ligget. Jeg gikk forbi han. Filmer du meg når jeg gikk forbi deg? Neste gang må vi få med flere, så hvis dere er giret på å være med på Hide & Seek, skriv det ned, så prøver vi å gjøre det litt mer enn bare en time på oss, men det gjør vi. Nice. Kanskje vi kan ekspandere til en så stor gruppe at vi gjør det på et helt senter. Det har vært dritgøy. Og da har vi lengre tid, ikke sant? Så bruker vi 5 minutter, kanskje 10 minutter, for å liksom få veldig god tid på å gjemme seg ordentlig. Men ja, jeg vil sagt at du er best, og så kommer meg, og så kommer mannen til slutt. Jævlig dårlig du er, bror! Jeg var dritgod. Nei, det var det hvertfall ikke. Du bare sto oppreist begge gangene jeg fant deg. Ja, jeg hadde uflaks. Herregud, hadde uflaks, ja. Ok, greit, men tusen hjertelig takk for at dere så på. Like, kommenter og del videoen, og skriv som jeg sa, om dere vil se på. Nå ble jeg snødd rett i trynet, så nå må jeg faen meg gå. Ha det bra!